Yes. Flytt deg, sa han. Ja, bra. Prøv å få rette vinger oppover veien, da. Fett. Hvor fort tror du denne går, da? Fly midt ut på jordet, flat out nå. Nei, ikke enda. Jo, prøv, da. Nei vel. Hvor fort? 70-80 kanskje? Skatt du nå? Lille Krog Østby. Fly midt ut i jorda, Aksel. Og så prøver du bare fly litt sånn lavt i terrenget. Der ja. Nei, jeg må ha en plan. Jo, men jeg kommer ikke rett opp. Nei, det er kanskje fordi du har high rates. Men det er greit å ha når du flyr litt sånn sakte. Det var det jeg skulle. Ja, perfekt. Selv om stikka går helt ut, så trenger du ikke å dra den helt ut. Perfekt. La inn en liten 90. Bare